Hei, hei. Her har vi M77. De er produsert i 2000, det vil si 20 år siden. Og nå er det bare mørket. Så her skal vi montere på Vibram P122. Det blir god knall. Så begynner vi med skal fjerne såren. Da er det å redde rundt, gi min, redde sånn, gi meg, montere. Da er det M77, ferdig.